I denne videoen skal jeg gå gjennom hvordan vi kan regne ut hele. Dette dreier seg om prosentregning. Når vi skal regne ut hele, så må vi vite delen. Når vi har delen, så skal vi dividere den på prosenttallet. Og så skal vi multiplisere med 100. Da får vi hele. Da setter vi opp dette her som en regel. Så hva hvis vi skal finne ut hvor mye er hele når 80% er 600? Da ser jeg at prosenttallet har jeg her. 80% er det samme som 600. Så da har jeg tallet i prosent. Og så har jeg delen. For jeg skal finne ut hele. Den vet jeg ikke enda. Så jeg skal finne ut hele. Da er 600 det samme som delen. Så 600 er det samme som 80%. Da tar jeg altså delen, som er 600, dividerer på tallet i prosent, som er 80. Så skal jeg multiplisere det med 100. Når jeg gjør dette, så skal jeg få at jeg har 750. Så dette er en måte å løse den på. Da er det sånn at vi kan si at hele er 750. Men hvorfor er det sånn da? Jo, hvis jeg tegner det opp, så kanskje det gir litt mer mening. Jeg tegner opp en boks, og så sier jeg at 100%, eller hele, det er ukjent for meg. Men det er noe jeg vet. Dette er starten, så det er 0. Så det er 0%, så er det 0. Jeg vet jo da at 80%, så 80% er det samme som 600. Da kan jeg tegne opp den boksen her, prøve å dele den inn i 10% biter. Så deler jeg på midten der. Skal vi se, da får vi 10 og 10%. Sånn omtrent i størrelse. Så sier vi at nå har vi 10 deler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så vet jeg at 80%, det er frem til hit. 80%, det er det samme som 600. Da kan jeg finne ut hvor stor er en av disse bitene. Og hvis jeg vet at disse 8 bitene er 600, da kan jeg gå veien om 10%. Hva er 10% av hele? Da tar jeg 600 og deler på 8. Jeg deler på 8 fordi at jeg skal finne ut hvor stor en sånn bit er. En av disse 8 bitene må jo være det samme som 600 delt på 8. Og hvis vi regner det med kalkulator, så skal vi få 75. Da vet vi at 10% er det samme som 75. Vi kan også gå veien om 1%. Da tar jeg 600, som er 80%, og deler på 80. Da finner jeg 1%, og det er 7,5. Så må jeg da multiplisere 7,5 med 10. Fordi at hvis jeg har funnet, med 100. For
jeg har funnet ut 1% av 7,5. Da må 100% være 100 ganger større, altså 750. Og hvis jeg da har funnet ut at 10% er det samme som 75, da må jeg ta 75 og multiplisere med 10 for å finne 100%. Så dette er litt forskjellige måter å regne ut samme regnestykke på.